Sporten presenteres av Haugesund Toppidrettsgymnas, HTG. Velkommen til Sporten, I dag fra Haugesund stadion. Vi har med oss FKH-trener Jostein Grinau her. Det ble et late 1-0-tap på Åråsen I går, 2 minutter før slutt. For noen kjipe mandager du har hatt på jobb denne sesongen her. Går fra tape til tape, altså? Ja da, det fjerde tapet. Fire mulige, så det ikke kjekt det. Hvordan opplevde du skåringen til Fridtjonsson 2 minutter før slutt der, når Reze skal klarere langt vekk? Det aner meg at det kan bli noe når de får lagt ball inn I feltet der. De hadde muligheter til det gjennom hele kampen egentlig, men vi var flinke å klarere gjennom hele kampen. Og så kommer det en ball som det skal være mulig å klarere, men går under foten, og så det gjort. Da smedler det i feil mål. Hva tenker du da etter all den motgangen du og dere har vært igjennom? Nei, akkurat hva jeg tenker, vet jeg ikke, men det jo et resultat av at vi ikke gode nok ennå. Vi ser bedre ut I går, men ikke der at vi klarer å ta med oss poeng. Men andre omgangen relativt bra, og dere har sjans til å drepe kampen der med Mats Berg Sande. For en dobbelt sjans han har. Ja, det en fantastisk bra redning av keeper. Jeg synes keeperen deres var solide hele kampen. Får en retur, litt for ivrig, tar han på halsbretten, men litt for høyt. Og kommer ikke over ball og noen meter over. Så vi hadde muligheten, men... Vi tok han ikke. Men oppi elendigheten så det jo viktig å ta tak I det positive her. Hva tar du med deg videre tross alt? Ja, vi prøver å komme fra en evaluering nå, hatt med spillergruppe. Så det sant som du sier, du må grave deg ned I kampen, og så deler vi det opp I faser av spillet. Bedring defensivt, men svak offensivt. Så det faser som bedre, og så det faser vi må jobbe med enda mer. Nå når du nettopp samlet spillergrupper, det en gruppe preget av labert humør på grunn av de dårlige resultatene, eller hvordan opplever du gjengen? Ja, vi blir preget. Som konkurranseutøvere, så det å vinne som gir deg den energien og selvtilliten som skal til for å få ut marginene. Og det klarer vi ikke. Av og til skulle jeg ønske at vi kunne bare svingt innom en bensinstasjon og så fulgt på tanken med selvtillit, men så enkelt det ikke. Det tungt, men det interessant også. Altså, det interessant å stå I driten og jobbe seg ut av det. Det ointeressant det som skal skje I Stavanger på lørdag. Da venter et formsterkt vikinglag som imponerte ved å slå Bodø-Glimt 2-0 I går. Hvordan ser du på det oppgjøret? Ja, Viking har jo imponert. Jeg så det I kuppkampen nå for noen dager siden mot Bodø-Glimt. Synes jeg var knakende god borte mot Bodø-Glimt. Og så tar de has på det nå I går. Så det nok det beste laget I Norge I dag. Og det jo absolutt en titelutfordrer til seriemesterskapet. Ydmyke I forhold til å møte dem, men samtidig så kommer vi til gasser på lørdag. Ja, for det finnes jo ikke en bedre motstander å snu en dårlig trend mot. Nei, det hadde vært fantastisk reisen her der, og virkelig en knekk til bars. Vi skal fra Jostein Grinau til Ferdinand Krohn Haaland, vår fotballekspert. 2 minutter før fulltid, altså, så skjer det seg nok en gang for FK Haugesund. Synes du synd på Jostein Grinau og FK-spilleren I dag? Ja, vi kan jo velge synd på dem, men det handler litt om å stå distansen, ha fokus helt ut, for det målet som de slipper inn der, det helt unødvendig, og det regnes der slurv. Sånt når du ser hele kampen, Nornett, det ting du reagerer på, disposisjoner du reagerer på?
Nei, jeg synes jo det begynner å sette seg litt. Jeg kan ikke diskutere kantene og hva siden de skal være på, men jeg synes det begynner å sette seg litt nå. Nå har de fått satt det over midten, så jeg synes jo det ser bedre ut. De opptrådde mer strammere, men prestasjonen gir ikke FK Haugesund poeng. Det er kun resultater. Før sesongen så var det liksom kantplassene som ble sitt på som den store svakheten. En fant ikke gode nok spillere der. Nå blir det i gang, sitter han på benken, så seg hele kampen, kom inn omtrent på overtid der. Injai, så en rendyrket flankespiller, kom ikke inn på. Hva tenker du om det? Nei, jeg tenker jo at de har bommet ganske grovt foreløpig i logistikken i forhold til å hente en spillere. De henter inn tre spillere her med Gong og Injai og Eskesen, som faktisk ikke er fysisk forfatning til å spille kamper. Så her har de jo bommet litt på kort sikt. Det kan være at Gong og alt det her og Eskesen tror jeg vil bli bra på lang sikt, og Injai. Men på kort sikt så hadde de trengt inn folk som kom inn og presterte fra dag 1 og bidra. Det har de ikke gjort, så der har de bommet litt i forhold til logistikken og innkjøp av spillere. Men det som vel er positivt tross alt i går, vi må jo grave oss frem til det, det er andre omgangen. Det er tross alt serielederen vi snakker om her, så de fort kunne slått på Åråsen i går. Ja, men det er jo ikke en serieleder til slutt dette her. Dette er en som kommer til å havne midt på tabellen. Men jeg synes også spesielt andre omgang er veldig positivt. Altså de er spillstyrende og egentlig det klart beste laget, og så har de faktisk to store sjanser som de bør score på. Så det er progresjon, det er utvikling, som jeg sa innledningsvis, så det er liksom, det er mye positivt å ta med seg, men noen gang gir ikke resultater, så Du fikk med deg Vikingsen seier mot Bodø-Glimt duo i går. Hva tenker du om lokalderbyet på Vikingstadion på lørdag? Nei, men dette er jo det beste som kunne skjedd for FK Haugesund. Nå møter du et vikinglag som er sky high. Så her er det jo bare til å stå ned fra opp. De kommer til å møte et FK Haugesund-lag som er veldig godt forberedt. Og jeg tror til og med FK Haugesund-spillerne, de har ikke frykt for å komme ned til SR-Bank Arena. Jeg tror de bare gleder seg, og den gleden tror jeg fort kan gi ett poeng til FK Haugesund. En helt annen ting. I helga så hørte vi at Håvard Nordtveit ble stygt skadet for sin klubb Hoffenheim mot Eintracht Frankfurt. Han er ferdig nå i Tyskland på grunn av den skaden. Det betyr at han snart er ledig da. Spiller han ut på her fra høsten av, tror du? Ja, først og fremst er det veldig trist at han ble skadet. Å få en sånn skade sent i karrieren er jo ikke kjekt. Jeg er veldig usikker på om det er rett. Om FKH trenger en sånn type nå, så kanskje er litt mettet og så videre og så videre. For det er nok et litt prosjekt, du ser de som kommer tilbake i Rosenborg og så videre og så videre. Det er ikke bare til å hente dem tilbake, men klart er han motivert, sulten og vil bidra for at FK Haugesund tar steg i år, så er han hjertelig velkommen til Haugesund. Avaldsnes, de fikk en tung start på sesongen de jo, i likhet med FK Haugesund, men så tok de 3 poeng sist mot Røa. I går var det Lyn som stod på motsatt banehalvdel på Skeie. Det var Hima-laget som kom best i gang da Avaldsnes tok imot Lyn søndag ettermiddag. Den ghanesiske midtstopperen Susan Amadua skårer sitt første mål for Avaldsnes etter at hun er kjappest med å plukke opp nedfallsfrykten i det 22. minuttet. 1-0-ledelsen står seg til pause, og på VIP-tribunen på Skeie treffer vi den tidligere sportsjefen i Avaldsnes, Lena Tyriberget. Hun er nå assistenttrener på A-landslaget, men legger ikke skjul på at det er godt å komme tilbake til gamle traktor. Ja, alt er godt å komme tilbake hit. Det er, når det er sånn vær og sånn, du ser det er fullsatte tribuner og perfekt dag for fotball, og det er det vi lever litt for, så det er kjekt å være her. Du kommer jo her i egenskap av assistenttrener på A-landslaget. Det er vel Karina Sævik du ser på da? Ja, det er klart. Karina er en spennende spiller for oss, så vi følger henne tett opp nå før EM. Og så har jeg vært her og sett på litt treninger og pratet med Karina og trenere og lagt en plan for litt trening fremover. Hvor lenge har Karina Sævik råd til å spille på Avaldsnes når de ligger og kjemper i bånd av toppserien? Jeg tror for Karina sin del så er det viktigste er den jobben og profesjonaliteten hun legger ned i det selv, og hun har gjort en kjempejobb nå gjennom vinteren med å bli skadefri og tåle mer trening. Så tidsspørsmålet, det finner hun ut av selv, tenker jeg.
men på ett eller annet tidspunkt så bør hun spille for et bedre lag, eller? Ja, men Carina er en spiller med ambisjoner, og at det er naturlig at hun tenker seg noe videre, det er helt naturlig, tenker jeg, og det tror jeg både hun og Avaldsnes er klar over. Har assistenttreneren på landslaget lov å håpe på Avaldsnes seier her i dag? Jeg skal helst være litt nøytral når han er landslagstrener, men det er veldig kjekt å være her, og det er klart, hjertet banker jo alltid litt for Avaldsnes. I andre omgang overtar Lyn initiativet i kampen, og etter 57 minutter spill setter Emilia Camilla Melgaard inn utligningen bak en ikke alt for imponerende Avaldsnes-keeper, Jovana Petrovic. 7 minutter senere er det dessverre duket for en atskillig større keepertabbe. Petrovic velger å stoppe det løse skuddet med foten, noe som gjør at Emilie Kloss får servert 2-1 på et sølvfat. Lyn sin siste skanse, Kervil Odden, kom i midlertid i fokus hun. 5 minutter før slutt bokser ned Kaja Olsen, og Karina Sevik berger det ene poenget ved å utligne til 2-2 fra 11-meteren. Et resultat landslagsangriperen ikke var spesielt happy med. Nei, vi vil jo ta 3 poeng selvfølgelig, så vi er ikke fornøyde når det blir rødgjort. Du får uansett endelig din første serieskåring for sesongen på den straffen rett for slutt der. Viktig å sette den? Ja, det var jo viktig for å i hvert fall få 1 poeng, så det var deiligt. Jon Arne Riise var ikke fornøyd med keeperspillet i dag. Hva tenker du om baklengsmålet deres? Nei, det er jo sånn som ikke skal skje. Jeg vet ikke helt hva jeg tenker, men litt humpete baner og kanskje litt ukonsentrert. Men hun har vært god for oss tidligere i kampene, så vi får håpe det blir med den ene. Sille, du kom nettopp ut fra garderoben her nå. Hva sier Jon Arne Riise til dere etter dette 2-2-resultatet? Nei, altså han er jo selvfølgelig ikke helt fornøyd. Han mener at vi burde ha fått 3 poeng, og at vi gjør unødvendige feil som gjør at vi ikke klarer å ta de 3 poengene, og da er det ekstra surt. Hva mener du? Jeg mener også at vi burde tatt de 3 poengene i dag. Du ble kåret til Avaldsnes beste. Er du enig selv at du gjorde en god match i dag? Jeg kunne gjort det enda bedre også, men ja, helt grei kamp, og så uansett så er det kjipt at vi ikke får de 3 poengene som hadde vært det viktigste. Da sa jeg med at det har ikke noe å si før sluttspillet i bunnet. Nei, det er sant. Jon Arne, har vel inntrykk av at du ikke er 100% fornøyd med 2-2 mot Lyn i dag? Da er du flink til å lese meg. Nei, altså første gang var vi hadde en 2-3-4 store sjanser vi ble skåret på. Andre gang var rotete, og vi gjør 2 tabbemål. Det er så enkelt, og du kan ikke gi bort mål på den måten vi gjør på det nivået her. Så alt sett nett, sikkert greit med 1 poeng hver, men ikke fornøyd med hvordan vi slipper målet. Hvor tydelige tilbakemeldinger gir du når det serveres så 2 grove keepertabber? Normalt er jeg ganske rolig og snill og sånn, men noen ganger så må du sette ned foten når du gjør det i dag. Men dere har begynt å sanke poeng, det må være gledelig. Ja, det er gledelig å få et nytt poeng. 4 på 2 kamper. Det er gledelig at vi klarer å komme tilbake etter å ligge under også. Innsatsen jentene legger ned er fantastisk. De jobber og kriger hele kampen og gir seg ikke. Så ja, det er gøy å se at jentene får litt betalt for den jobben de legger ned. Da ble det 2-2 altså, og 1 poeng mot Lyn. Synd at de ikke har all verden, så sier, som jeg var inne på i reportasjen her. Ja, men det har mye å si for de unge spillerne. De begynner å få minutter i beina, og de begynner å få selvtillit. Han er en fin kamp borte mot Røa sist nå, og så møter de et ganske ungt Lynlag også, så matcher de på alle og så videre. Men jeg tenker jo at dette her er ekstremt verdifullt for Avaldsnes, så er det jo synd at de ikke klarer å ro dette her i land. Men kampen nå et sett i går synes jeg er ok med 1 poeng. Men det er stigning. Unge jenter også får masse minutter i beina i toppserien, så dette ser bedre ut enn på lenge for Avaldsnes. Jon Arne Riise var usedvanlig klare og tydelige i kritikken sin mot den serbiske keeperen deres etter 2 grove keepertabber. Spesielt den siste er jo selvsagt helt forferdelige. Ja, det tror jeg først og fremst keeperen vet selv. Så har jo han sin måte å håndtere det på. Jeg er litt usikker på om det er den rette måten i forhold til den situasjonen av hva synes jeg. Jeg er heller for å bygge folk opp enn å bygge dem ned, så den var litt tøff. Lena Tyreberge, assistenttreneren på landslaget, var tilbake på gamle traktor i går. Sier at Carina kan spille i Avaldsnes litt til, men på sikt så regner med at hun forsvinner. Hva mener du Carina bør gjøre? Har hun råd til å spille i et Avaldsnes-lag som kjemper om å holde plassen i toppserien liksom på sikt? Ja, det har vi jo vært innom tidligere sendinger, Knut, og jeg tror fortsatt det at det holder ikke for en landslagsplass. Du ser
mange spillere på Lyno nå, unge jenter som kommer, presterer veldig bra. Så presterer bra på et bondlag er nok ikke godt nok til å være med i den norske landslagstroppen på sikt. Kort sikt, ja, men lang sikt, nei, da må vi finne seg andre alternativer. Dessverre for Avaldsnes. Men vi må jo bare takke Bukka så lenge du er her, for det er jo en attraksjon å ha en så god lokale spiller i klubben. Ja, men klart det, men det skal vi være stolt av. Først og fremst for at du er en landslagsspiller, men også for at du spiller på Avaldsnes. Så vi skal jo ta det positive med oss, men sånn som situasjonen for Avaldsnes er nå, så er jo nok litt der på overtid nå. Øygarden Vard, da er vi i andre divisjon. Øygarden vant 2-0 i helga. Vard hadde tunge forfall i keeper Ranijovski, Joakim Våge Nilsen og Klaus Nikyri, blant annet. Og når de må ha en 18-åring i mål der og sånt, så er det klart det er tøft der oppe mot Øygarden, de sterke himmer. Ja, Øygarden er jo et sterkt lag, de ønsker jo å kjempe i toppen, men jeg synes Vard gjør en bra kamp, jeg. Altså i forhold til forutsetningene med så mye skadeforfall eller sykdomsforfall som de hadde. Så jeg synes det var litt i positiv retning for Vard selvfølgelig, men ikke for noe med seg, det er nok litt skuffende for dem. Du er ikke like positiv til eget lag, Jerv 1919. Dere tapte hele 4-0 på Himabane mot Sandnes Ulf 2 i helga. Det var ingenting som klaffet for dere, har jeg inntrykk av? Nei, vi hadde nok en dårlig dag på jobb, både individuelt og kollektivt. Men enten så vinner du, eller så lærer du. Så dette må vi bare ta med oss videre, og så får vi lære av det, og så får vi jobbe med det frem mot neste kamp. Hvis Vard stiller med en 18-åring i mål, så topper dere den ved å stille med en 15-åring, i og med at førstekeeperen deres ble utvist sist. Alessandro Daniel Balaban, dere kan ikke skylle på han i alle fall. Nei, Alessandro Balaban han gjorde en veldig fin kamp. Han var tøff, det er ikke bare det å bli hivet ut i en seniorkamp og få debuten sin der. Så han var tøff, og han er vi stolt av å ha i Jerv. Alexander Stølås forresten, kaptein for det nest beste i Sandnes. Hvordan er formen hans om dagen? Nei, nå snakket jeg så vidt med han. Han er på gang igjen etter skade, så han er nok, skal nok bidra for A-laget fremover. Så til en liten bombe i andre divisjon, Lysekloster Åkra 0-2. Den har ikke jeg sitt kommet. Nei, jo, egentlig litt. Jeg vet at Åkra har en god elver. Og det stilte de med mot Lysekloster. Jeg snakket med Rune i forkant av kampen i forhold til vår kamp i uka før. Og sånn som så Åkra setter opp laget sitt, så jeg at det var det muligheter. For Lysekloster var ikke så bra som folk og de selv tror at de er. Så jeg er ikke kjempeoverrasket, men jeg så andre omgangen og det holdt hardt. Men det syvende siste var det en fullfortjent seier at Åkra er meget imponerende. 1-0 kom etter en flotte lobb av 17 år gamle Sindre Velsin tidlig i oppgjøret. Han er jo akkurat like god i håndball, så får vi se hva han velger til slutt. Henrik Simonsen skårer det andre på overtid. Så til FKH sitt damelag til slutt. De gjør det bedre enn herrene om dagen. Vant 2-1 på Jørpeland mot Stål Jørpeland i helga. Natalie Velde skårer begge måler. Det er liksom hun ivaretar Velde-navnet hun i FK Haugesund altså. Ja, vi har vel kanskje savnet broren her ute på banen her i innledningen av sesongen nå, men så det er ekstremt bra at Natalie gjør det desto veldig bra for FKH-damer som imponerer her i sesongstarten. Ja, to strake seier altså. Nå er det Fyllingsdalen som venter på, eller i neste seierrunde, et lag som regner med å være i toppen i andre divisjonen. Forresten, broder Kristoffer Velde, da, er du bekymret for at han ikke får spille tid nede i Polen for øyeblikket? Ja, klart du blir jo litt bekymret når han ikke spiller, men han kom inn der som et frisk pust og var med i starten, men så har han nok fått en reality-oppvåkning i forhold til at det er ikke bare å komme ned der og tro at du skal spille. Det er et helt annet klima, det er mye tøffere. Så han har nok en liten vei å gå igjen før han klarer å komme seg inn på dette laget her. Da tror jeg vi har oppsummert sportshelga sånt noe lunde. Vi er tilbake med mer sport til helga. Sporten presenteres av Haugesund Toppidrettsgymnas, HTG,